jakke? Nei, noen har stjelt den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du hva ringer telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Nei, jeg er veldig kald. Det er kald? Ja. Skal jeg hjelpe litt? Ja. Du er veldig kaldt, yes? Ja. Tusen takk. Tusen takk. Hvilken klasse var det du, hvilken skole du gikk på? Ramberg. Ramberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Å, tusen takk. Oof.